that cold sun, so bright when it burns, so dark when it's done. Hallo, da det stevnehelg, og vi reiser til flyplassen om rundt en time, og du skal få lov å være med på reisen. La oss dra. Jo, da vi på flyplassen, ikke sant, Truls? Ja. Og vi skal gå gjennom sikkerhetskontrollen, og så snakkes vi på flyen, tenker jeg, eller hva? Det lukter helt vanlig her. Jeg trodde det skulle lukte svovel og lava. Det lukter bare vanlig flyplass. Litt sånn bensin, litt røyk, fordi folk har krøyka siden det er sånn flyet så lenge, ikke sant? Ja. Og så er det litt sånn sur vind, men det går egentlig greit. Stakkars folk. Ja. Etter vi hadde vært på flyet, så fikk faktisk jeg lov å se inn i kokpitten. Så her er et lite klipp av det. Enjoy! Har vi funnet Prime, og vi er i svømmehallen. Nå skal vi se på svømmebassinget første gang. Ja, det var deilig basseng, Truls. Eller hva, Truls? Det var jævlig kult. Før vi svømmer, så skal vi drikke litt Prime. Og spise litt banan. Vi tar Prime som en kølle. Og spise litt pølse. Og så skal vi svømme. Jeg tar dere med på svømmeturen, ikke sant, Unni? Let's go. 3 and 4 Count what you have now. Don't count what you don't have. Okay. Truls, da har vi, ja, det er det andre dagen da, og vi har spist lunsj igjen og sånn, vi har også shavea. Vi har ikke filmet noe i dag, og så nå har vi vært på butikken, og nå skal vi egentlig... Og nå skal vi svømme, så dere får se noen klipps fra svømmingen. Ok, da har vi svømt inn svømming, og neste øvelse er nå 50 bryst for hele gjengen. Truls er første ut. Neo er først, og Truls i samme hit. Og de har rygg. Men det blir gøy på bryst. Vi snakkes etter bryst. Truls, skjerp deg! Ej, det ble en ny klubbrekord! Ok, da er brysten ferdig. Vi venter nå på 50 fly, begge to har 50 fly. Og så er det 53. Ja. To gode innsats på bryst. Ja. Og nå skal vi blæse fly. Ja. Ja. Ok, da er 53 ferdig. Og 50 fly! Fly gikk dritt. Stiv som faen. Og fri gikk bra. Truls, vi må miste håret etterpå. Ja. Og det filmer vi. Elliot, er du fornøyd? Nei, ok. Boblebang! Lane 4, Truls Olsen. Uklestad, Glitre. This is heat 6. In the event 9. Mans. The beat record is held by Lane 1, Guðmundur Leó Rapsson, IRB. Lane 2, Alexander Rustad, Glitre. Lane 3, Timo 6, Lawrence Prevo, Plymouth. Lane 7.
mål, gutta! Hva gjorde vi etter svømminga da? Nå var vi i sånn boblevann, i sånn varmt og kaldt vann. Vi gikk fra 8 grader til 44, og jeg er jo ginger, så jeg ble jævlig rød. Men de her er hvite, så det gikk bra. Det gikk bra, ja. Det gikk bra for dem. Men vi er fornøyde. Det blir et par finaler, blir det ikke det? Ja da. Ja da. Og meg også. Ja, på sånn, alle gutta får finaler, sier vi. Og det blir koselig, og nå er det middag, og så er det kvelds. Ja! Og så snakkes vi i morgen! Yeah. Yeah. Beklager, jeg vet jeg sa vi skulle legge oss, men jeg glemte helt at Truls svømte jævlig sakte. Så håret hans, det skal bli borte. Og det får du se i neste klipp. Jeg ble kalt for søt. Kan jeg lokke nå, for jeg er helt naken. Ai. Er du fornøyd, Truls? Ja, veldig. Der. Lane 4, Thomas Leckett. Lane 7, Einar Marker August. Thomas Leckett, winning the seat. 52.06. Er det lunsj igjen? Fordi vi har bada. Gikk det bra, Truls? Det gikk greit for meg. Ja. Så det er fint. 200 rygg gikk jævlig sakte. Jeg hadde ikke noen viljestyrke til å svømme fortere. Så jeg skal aldri svømme 200 rygg igjen, for å si sånn. Men 100 fri gikk fint. Finale i kveld også. Så det blir koselig. Hei, Truls, liker du pølse eller vagina mest? Begge deler. Sondre. Ny dag, nye muligheter, eller hva? Ja, vi får håpe på det. Da skal begge svømme medley. Eller, er det ikke andre øvelsen eller noe? Jo, andre for gutter. Ja, det blir ikke litt sånn, men vi skal blæte andre, så... Jep. Og så er det 53 finaler på kvelden. Mm. Og 200 brystfinaler. Ja. Og 11 krav. Yeah. Ok, det er hitene på siste dagen ferdig. Ja, jeg svømte 200 meter, og de gikk sånn halvveis. Hvis det er noen videoer, så kan jeg ploppe opp det som passer nå. Lane 2, John Britton. Ealing. Lane 5, Enriquez. Man's 200 meter. Individual medley. It's lane 4, John Britton. Ealing leading here. Us. 3. Alexander Ustad, Glitra. Men ja, i kveld da blir det 53 finale, og den gleder jeg meg til. Kroppen er litt tung nå, siden jeg slutter noen steder når jeg begynner å bli syk. Men jeg har tatt en god utsvømming, skal spise noen digg mat nå. Så får vi se i kveld. Og så blir det avslapping og Oreo-sjeks. Goodbye. Da er det finale på gutta. Hei, Truls også. Finale? Jeg synes ikke det. På finale, for meg, Alex, har finale han da, i hva da? 50-fri. 50-fri. Ja. Og så er det 100-pris. Nei, rygg. Rygg. Og 200-pris. 200-pris. 200-rygg. 200-rygg. Ja. Har du 200-rygg? Ja, 100-rygg. Hæ? Bare 100-rygg. Ja. 100-rygg. Det blir bra. 100-rygg. 100-rygg. Okay.
oppmuntre å gå til gate. Ja. Det går bra. Veldig stor og fin fyll på oss. Mm. Ikke kunne ut hele veien her på vei til. Ja. Kjøpte sånn koselig... Den koselige sånn her. Og her inne. Jeg har kjøpt noen. Hvor er det sånn vannfyller? Det er ikke vann. Du må fylle på doen. Det betyr da at vloggen er dessverre ferdig. Men jeg håper dere koste dere, jeg håper det ble bra. Håper jeg fikk redigert den bra, og det ble bra footage. Og i hvert fall stemningen var koselig, det var gøy. Masse minner på livet ble det. Og det var også første langbanestevne for sesongen. Og egentlig første ordentlige stevne for denne sesongen her. Så jeg er ganske klar for denne sesongen her. Og må bare gå rett tilbake til hard trening. Men det jeg tenker er at jeg skal ta med dere på hele denne sesongen. De mesteparten av stevnene, de store og gøye stevnene, med lange turer som denne her. Og noen treninger hvis dere tenker at det er veldig gøy. Så, før du gjør noe annet, klikk subscribe på kanalen min, abonner, det blir fett. Og lik videoen, vær så snill. Og så kommenter hva dere liker best, og om jeg liker best når jeg snakker sånn her, når jeg filmer og har det gøy med kompisene mine, eller svømmevideoene da, som er, eller sånn når jeg viser at jeg svømmer også. Eller med GoPro under vann. Det blir litt lite GoPro under vann nå her, fordi det var egentlig ulovlig å filme i svømmevann, som jeg har sagt før i videoen. Men ja, håper dere koser dere med videoen, og jeg koser meg i hvert fall, og vi snakkes. Wow.